Ja, velkommen til Vertisjå. Gjort litt oppdateringer som vi skal se på. Vi kan jo begynne med en tilleggsproduksjon for Move. Så vi kan se på det først. Bare tegner opp en enkel figur her. Og ekstrakter den gir den litt dybde her. Zoom ut litt. Og så kan vi bruke 3D-vinduet og select, hooke over select. Vi kan select et par face her. Og klikk move. Og krysse for move along normal. Og så kan vi, ja, når man ikke oppgir noen verdier for x og y sett, så da betyr det at programmet vil beregne en normal fra de facene som selecta. Dette gjelder for face, altså. Så hvis vi nå ønsker å flytte oppover, nå vet jeg ikke om at normalen peker opp eller ned her, men det kan vi se show normal to chart. Ja, her peker han nedover, så her må vi skrive det en negativ verdi på lengde. 25 for eksempel. Og hooka for move along normal. Og når nå klikker move, så blir det normalt beregnet da, for de facene, og så blir det flyttet oppover langs den sånn. Og nå ser vi at det dukker opp noen tall her på x og y sett, og det er verdiene for den gjennomsnittsnormalen som ble beregnet da. 0 på x og minus 1 på y betyr altså at man går oppover da, eller rettere sagt, han går faktisk nedover her. Men vi så jo i begynnelsen at den normalen for det facen, den peker nedover, så det er derfor at den er minus 1 der. Men når vi bruker en minus 25, så da får vi snudd den, så den går oppover da. Så når jeg nå klikker move igjen, så blir det ikke beregnet noe ny med gjennomsnittsnormal, for nå blir de verdiene her brukt. Så kan jeg flytte den mer opp. Så. Hvis jeg nå selekter et annet face, for eksempel her face her, nå ser vi at dette face her, det står jo i en annen retning. Det står jo liksom på skrå her. Men nå kan jeg heve det også med den samme retningen som jeg hadde på disse her. Altså bare rett oppover. For hvis jeg nå klikker move, så vil jo de verdiene her bli brukt da. Sånn. Jeg liksom bare går rett oppover da. Hvis jeg nå jeg kan jo bare bytte fortegn der, og så kommer det ned igjen. Sånn. Hvis jeg nå sletter de verdiene der, så vil det bli beregnet en ny gjennomsnittsnormal for de facene. Og siden disse facene her står på skrå, så vil det jo bli en litt annen normal som blir beregnet her. Så hvis jeg nå klikker, så ja, minus 25, så går den liksom i den retningen da. Samme retning som er vinkelrett på det planet der. Så det kan man jo eksperimentere litt med. Men hvis jeg nå selekter et annet face her nå, for eksempel jeg kan selekte det face her, og hvis jeg nå klikker, så vil det komme i samme retning. Liksom bare går rett opp sånn. Men hvis at jeg klikker den og sletter det innholdet der, så vil det ny gjennomsnittsnormal bli beregnet. Så går den sånn da. Ok, det var vel litt om den funksjonen der da.
hvis jeg nå saver, hvis jeg nå lagrer denne filen her, test 17, og hvis jeg nå snur det for eksempel, en litt spesiell vinkel her nå, for eksempel sånn, lagrer jeg igjen, så update. Hvis jeg nå klikker new her, og så laster jeg inn den filen igjen, så skal den der komme i samme posisjon. Test 17. Ja. Så den siste, eller den stillingen på objektene som man har når man lagrer, det blir altså lagret, det blir savet da, sammen med filen. Hvis man vil komme tilbake til den, så kan man klikke på F her, og så arkball, og så presets, og så home, dobbeltklikk på home, og så use, og så klikk på set. Sånn. Ja, det ja. Så det er man også en mulighet. Nå kan vi se på jeg kan laste inn jeg har en sånn modell av et sånt landskap for å se på den neste funksjonen der. For eksempel hvis man nå ønsker å se for eksempel at vi ønsker å jeg har tegne en modell av en båt her. Hvis du nå har select bruk 3D-vindu og så hookup, og så select et punkt her. Så har jeg nå en ny funksjon her på kamera, go to click at point. Det betyr at kamera går til det punktet som ble klikket på. Eller ikke helt inn til det punktet. For hvis man for eksempel klikker på en vegg på et hus, og så go to click at point, så vil man jo få det vil jo bli samme effekt om man klistrer øyet inn til veggen. Da. Så det må være litt avstand da, til det punktet. Så det er gjort på den måten at target til kamera kommer til det punktet man klikker på. Dermed så vel, når man roterer det, så vel, og target vil jo bli plassert i sentrum, så da kan man rotere rundt det punktet da. Og kamera det blir plassert langs normalen til det facet som ble klikket på. Jeg har sett etter 50 enheter ut ifra normalen. Så hvis jeg nå klikker go to click at point, så kommer det da 50 enheter ut ifra normalen til det punktet jeg klikker på da. Og nå kommer jeg på andre siden der, det betyr at normalt på det facet her, da peker jeg i den andre retningen. Da. Men det spiller ingen rolle om man kommer på baksiden eller på forsiden. Jeg ser jo faktisk tilbake til det punktet jeg var på i sted. Men hvis jeg nå ønsker å komme tilbake til det der jeg var, så kan jeg bare trykke backspace på tastaturet. Kommer jeg tilbake der. Sånn. For eksempel hvis jeg nå ønsker å gå ned på den stranda der, kan jeg bare klikke på den sånn, og så gå til punkt. Go to click at point, sånn. Og nå kommer det 50 enheter ifra det punktet, men nå ser jeg rett ned på stranda der. Kan jeg men det er jo ikke noe problem, det er jo bare å rotere.
Men der kommer jeg altså til det punktet der som jeg klikker da på listen. Og nå kan jeg rotere rundt det punktet. Sånn. Hvis jeg nå klikker på den båten der, og går på en go to, så kommer det til båten da. Ja, det kommer litt på undersiden da. Men det... Sånn. Og jeg kan gå til det huset der. Sånn, klikk på det, og så go to. Sånn. Ja, kom på baksiden der også, men... Og hvis jeg nå trykker backspace, så kommer jeg tilbake til der jeg var i sted, sånn. Jeg kommer tilbake til det strandet der, og til dit. Ja. Ok, det var det. Ja, for eksempel den her, jeg har jo fått laget en ny algoritme, eller jeg har fått oppjustert algoritmen som for å finne klikkepoint når man klikker her i tredje vinduet, så jeg kan maksimere dette vinduet her nå. Før så var det et lite problem at det var ikke helt riktig den der teknikken der som fant hvilket objekt som ble klikket på, eller hvilket punkt som ble klikket på. Den virker ikke helt sånn den skulle. Men nå har jeg fått den helt 100% fin. Så for eksempel, hvis jeg nå, jeg kan faktisk selekte det lille, det er et lite triangel oppi her. Hvis jeg nå klikker på, jeg kan faktisk selekte det nå. Ja, der traff jeg. Og hvis jeg nå kan jeg gå på det punktet da. Klart å klikke på det. Og der kommer jeg dit da. Sånn. Da kan jeg trykke backspace, så kommer jeg tilbake til der jeg var. Og så denne funksjonen er blitt veldig bra nå, og den er så nøyaktig at jeg kan faktisk selekte detaljene som er så små at de er nesten usynlige. Så den er meget presis. Og det er jo ganske godt gjort i og med det at det blir å brenne en sånn stråle, en retning fra midten av der som fra kameraøyet også, som går innover da. Og finne da om det er noe interseksjons- eller krysningspunkt med trianglet. Og det nærmeste trianglet vil da bli selektet. Så det virker veldig bra nå, så det er jeg veldig fornøyd med. Ok. Da kan vi kanskje gå på neste oppdatering, og det gjelder shaders, altså skyggelegging. Hvis vi nå går på GL-parameter, så lager jeg noe nytt her som gjør at man kan ja, nå har jeg lagt inn noen sånn standard shadows som hvis jeg nå velger den frag shader front-facing kite shader, så ser man at man får en litt sånn morsom effekt der. Og disse, hva slags farger dette her skal ha, det kan man enkelt redigere med også. Ja, nå var det litt dumt skrevet. Sånn. Sånn. Ja, det er faktisk et lite program her, og det blir kompilert ut av OpenGL,
Og det lille programmet her, det blir da lagt inn på skjermkortet på maskinen. Så hvis man gjør en feil her, så kan det hende at Windows vil restarte skjermkortet. Men det går som regel bra, det. Men det skjer ikke noe feil sånn umiddelbart. Det må være ganske drastisk. Så det er jo en sånn error-sjekking også fra OpenGL før den lager programmet. Så hvis det er noe sånn altså logiske feil, så vil ikke programmet bli kompilert i det hele tatt. Så. Men her kan man da angi farger, for eksempel. Det første det er jo rødt, og så kommer grønn og blå, og det er styrken på, eller hvor gjennomsiktig det skal. Hvis man er 1, så er det ikke gjennomsiktig i det hele tatt. Så har man 0,000, så er det veldig gjennomsiktig. Hvis du nå setter opp denne verdien her, for eksempel til 7 her, eller til 9, sånn. Så bare lukk den, lagre, så bare create shader på nytt igjen. Så ser vi at det har vært mer rødt her nå. Og her er også en sånn eksempel på en annen shader her. Det blir bare sånn da. Statisk plassering, altså en sånn HH da. Så, liksom bare på en sånn demo da. Hvis man klikker en gang til på Create Shader, så vil shaderen bli deaktivert. Sånn. Kommer den tilbake sånn. Og hvis man nå klikker igjen, så blir den laget da. Her får man en sånn meldingsboks, ja. Fragment OK, og program OK. Så. Det er også en sånn bare en vanlig sånn silhuett. Sånn. Man kan fremdeles select face her. Man kan select så. Men jeg kan jo også bruke for eksempel hvis jeg nå ønsker å heve denne, eller jeg kan si at jeg ønsker å flytte den takplata der litt med vinkelrett ut, sånn vinkelrett på det skråplanet som taket har der. Jeg bare klikker move her nå, og så move along normal. Nå er det bruk 1 for eksempel. Teste det. Og så da må jeg huske på å slette det som står der for å få en normal som er beregnet ut ifra den vinkel på den taket der. Gikk mye sånn. Ja, nå gikk det nedover da, så jeg må bruke minus. Sånn. Sånn, ja. Så man kan være greit hvis man ønsker å redigere litt sånn direkte i 3D-vinduet. Sånn. For eksempel hvis jeg ønsker å flytte den veggen litt ut. Ja, nå må nå glemte jeg jeg må beregne en ny normal, så det må jeg clear den først, og så sånn, ja. Skiptålen. Så kan jeg da liksom bare flytte den ut da, den veggen. Sånn. Ok, det var vel det. Hvis en ønsker å gå på den holmen der oppe, så når jeg klikker på den, så go to. Ja. Sånn. Ja, kommer litt. Ja, ok.
der. Sånn. Og hvis jeg ønsker å gå tilbake igjen, så bare trykker backspace. Sånn, kommer jeg tilbake. Ja. Ok, det var vel litt om... Ja, den er ganske nøyaktig, den picking-funksjonen, altså, men jeg kan faktisk... Jeg har jo sånn... Hvis vi kan se, jeg lager en sånn liten konstruksjon av en sånn bru der borte. Den er cirka 5 kilometer borte, så... Eller en 4-5 kilometer. Jeg kan faktisk... Jeg har faktisk kunnet selekte den på den avstanden her, da. Ja, der treffer jeg den brufundament, så nå kan jeg gå til den. Go to click point. Ja, der kommer jeg til den brukonstruksjonen. Og det skal være sånn i skalaen her, så er den cirka 4,5 kilometer. Sånn, ja, i luftlinja så blir det kanskje ikke så mye, men rundt 4 kilometer kanskje. Ja. Trykk backspace, så kommer jeg tilbake da. Ok, det var vel i hovedsak det. Ja, jeg har også vertex-shader. Det vi så på nå, det var jo fragmentshader. Det er en shading, som behandler face eller triangler, eller ja. Jeg har også en vertex-shader. Den kan brukes til å manipulere med selve vertexene. Altså, man kan faktisk skalere vertexene. For eksempel hvis man skriver 0,5 x, y, 0,5 sånn, så kan man skalere ned x og y til 0,5. Altså bare halvparten, 50%. Så det er også mulig å gjøre med sånn vertex-shader. Og man kan jo også bruke en sånn vertex-shader eller fragment-shader til å vise hvor man hva slags objekt man har klikket på, eller man kan vise kanter og linjer og sånn på de objektene man klikker på. Og det virker jo lynkjapt, ja, men det er et kompilert program som ligger direkte på skjermkortet. Så det er ganske sånn avansert teknologi som ligger bak den. Man kan også rename de filene man lager her. Klikk new, lager man en ny fil. For eksempel hvis man vil lage en ny sånn vertex-shader, bare klikk new der, så kommer jeg på vertex-shader 2. Bare klikk edit search. Ja, med versjon 30, den skal jeg kanskje ikke stå det. Men her har man altså en void main-funksjon, og her kan man da skrive inn det som man ønsker. Bare les søk på GLSL language, så får man finner man frem til dokumentasjon for det programmeringsspråket der, som blir brukt her. Jeg ligner mye på C og C++. Så. Ok, det var vel i hovedsak det som er nytt i vertex-show. Ok, thank you for watching.